For veldig mange par er drømmen, altså selve toppen av lykke, å kjøpe seg et totalt nedslitt rekkehus for en 7-8 millioner kroner i Oslo-gryta, med en liten brunsvidd hageflekk utenfor på størrelse med en, ja, litt liten fillerye. Og med en 10% sjanse for å finne en parkeringsplass innenfor en radius av en kilometer av der du faktisk bor. Her drømmer de om å sitte på 90 upraktiske kvadratmeter fordelt på tre kronglete plan. Og fable om at en dag skal de finne de barnehageplassene til unga. Fortrinnsvis før de er ferdig konfirmert. Fritiden skal de fylle med fortsatt ikke å kjenne naboen. Vasse rundt i regn og snø om vinteren. Og om sommeren, ta inn duftene av rykende engangsgriller, eksos og annen forurensning. Og mosjon, som veldig mange er opptatt av i disse dager, får man jo rikelig av i Oslo. For det finnes som kjent alltid en ransmann å prøve å løpe fra. Hvis dere skal forsøke å gi et sånt gjennomsnittlig anslag over året da, mens dere bodde i Oslo, hvor ofte ble dere ranet? Ja, i hvert fall ikke noe sjeldere enn her, for å si det sånn. Vi hadde en leilighet i Oslo på Frogner som var på drøyt 50 kvadrat, og den har vi jo byttet inn i huset, sånn temmelig nøyaktig. Så den snaut 3 millioner. Akkurat. Vi var ikke så fokusert på hvor mye hus vi fikk for penger og sånn før vi har bodd oss til. Vi merker nå hvor viktig det er å ha et stort hus og ha en nydelig tomt, og man setter mer og mer pris på det jo mer man har bodd seg til. For overgangen fra Oslo og hit kan jo være virke stor med en gang, men nå er det bare vi savner ikke Oslo i det hele tatt. Randi, vi har kjent hverandre i mange år. Ja, det har vi. Og det skal vi ikke snakke noen ting om nå, Lynak, men vi skal snakke litt om hus. For du selger hus på Ringerike. Og da er jeg nysgjerrig på, hva er det jeg får hvis jeg kommer 5 millioner kroner til deg og sier at kan du ikke finne et flott sted til meg? For 5 millioner på Ringerike får du et flott sted. Ja. Blant annet så får du et hus som dette. Den farmen bak her, mener du? Den farmen. 5 millioner omtrent, ja. Det er svært. Det er svært. Det er 630 kvadratmeter i bruksareal. 630 kvadratmeter, det er litt å støvsuge, men det får du tåle. Det tåler den her, helt klart. Det var basseng her også. Her er det basseng, ja. På en av terrassene. Og så jeg det var to garasjer. Ja, en trippelgarasje, tenker jeg. Så jeg så de to andre garasjene, det er fem garasjer da. Fem store garasjer. Akkurat, det er såpass bør det kanskje være. Ja. Ja, sånn pass må det være på landet. Hvor langt er det til Oslo da, hvis du skal gjette? Jeg tror det er 3 kilometer eller to. 50 meter. Det er det. Hønefoss er vel det kortest. 3 eller 1 kilometer. Kanskje 10 kilo? Eller 8? Jeg var jo litt oppe i skaven der, da. Når vi flyttet hit, så jobbet jeg på Skøyen. Og da brukte jeg 28 minutter når tunnelen var åpen. Og det var da selvsagt uten rush, men hvis man timet det sånn som vi prøvde å gjøre i forhold til jobbene våre, så brukte man bare en halvtime til den siden her av Oslo. Egentlig så flyttet vi hit for å pendle. Så begynte vi å tenke at vi kan i hvert fall prøve å få oss en jobb her. Begge fikk oss jobb på Hønefoss, og det angrer vi ikke på. Så det er muligheter for å få jobb her også. Veldig behagelig hverdag å slippe at alle tre, oss to og lille Filippa kan dra samme retningen hver dag. Huset er i god stand, eller er det ferdig med å ramle sammen? Her er en tømrer som har satt opp og bygd, så dette er en veldig god stand. En håndverker med andre ord. Ja. Dette er, Andy, er det noe sånn hollandsk beleggningstein? Det vet jeg ikke, Nils, men det er i hvert fall 600 kvadratmeter med beleggningstein i gårdsplassen. Står det 620 her, da? Her er grillhytte. Den ser sånn ut. Hvor mange er det plass til denne her, da? Her er det plass til 10 stykker. Og her kan du sitte sommer og vinter og grille og kose deg. Hvem skal vi dette? Kjekt da! Kjekt da! Og huset har da 260 kvadratmeter med terrasser. Meste er overbygget, som du ser. Her står det 270 kvadratmeter. Ok, 270. Ikke det at de 10 kvadratmeter akkurat er død og liv og med av det kjøttet eller ikke? Jeg mener, det du ikke får gjort på 260 kvadratmeter, får du ikke gjort på 270 heller? Helt korrekt. Med mindre selvfølgelig at det er akkurat 270 kvadratmeter. Det tepper du skal ha et par, det er klart det er jo. Overgangen fra Oslo og hit kan jo være virke stor med en gang, men nå er det bare vi savner ikke Oslo i det hele tatt. Jeg synes det er veldig behagelig at man kan gå rett ut i skogen fra her vi bor, eller rett ned
rett ned på fjorden, 10 minutter bruker vi ned til båten når vi går sakte. Så jeg tror folk ser verdien i en litt mer avslappet hverdag, fordi det er så mye stress, og ofte er begge partene i et forhold i 100% stillinger og sånn, og da er det godt å komme seg litt ut i naturskjønne omgivelser. Mm, ikke sant? Begge vi er vel egentlig vintermennesker. Vi setter veldig pris på vinteren, men Oslo-vinterne er fryktelig tøffe. Det er sur vind, og det er kaldt, og man er inne i leiligheten sin. Etter at vi kom ut hit, så har vi jo hatt en vinter til nå. Og nå elsker jeg vinteren igjen, og det er veldig viktig i et land som Norge. Hvor mye koster et hus? Det koster 56. Jeg vet ikke, men jeg har i hvert fall penger i banken til å kjøpe en bil. 1000! Kanskje nesten 2000. 5000. Så kan noen koste 76. Huset mitt koster over 300 dollar. Ja, noen kan koste 36. Bestefaren min, han er nesten snekker. Han er opptrykker. En opptrykker? Jeg må si jeg er veldig positivt overrasket over Hønefoss. Jeg hadde jo permisjonstid her, og da benyttet jeg mye kaféer på Hønefoss. Det at det er to Elixia-senter er litt viktig for å dra byfolk hit. At det er treningsmuligheter, kafémuligheter, konserter, juleshow. Det skjer noe hele tiden, mye mer enn hvertfall vi trodde. At Hønefoss har rykket opp i Eliteserien, det tror jeg også virker inn på positivt på Hønefoss med markedsverdi. Hei gutter! De på lunsj! Flesk og duppe! Flesk og duppe! Det stiller seg ofte selv når vi får besøk av venner her. Det er mange som har sagt at de ønsker å komme etter. Vi ser hvor mye vi har fått for pengene, og at vi har blitt roligere. Det er ikke det jag og mase, og ja, man blir mer avslappet av å bo litt mer landlig. Hvis vi skal konkludere da, Randi. Ja, la oss det. Dette er jo et kjempesvært hus. Enormt hus. Det koster 5 millioner. Hva får du for 2,5 da? 2,5–3 millioner? Da kan du få et flott hus. Noe mindre selvfølgelig, ja. Men med en fin tomt, som er i en ålreit standard. Ja. Og i attraktivt område. Absolutt. Jeg synes det høres billig ut, ja. Det er billig. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke flere folk flytter til Ringerike, kan du skjønne? Jeg har lurt litt på det selv. Ja. Ja. Ja, jeg vil ikke bo noe annet sted. Kort vei, vet du. Mm. Nordmarka. Kort vei til Ringerike. Kort vei!